Vigtigt sjovt. Vi skal tale i dag om din aktuelle og meget roste roman, der hedder 15 år, det revolutionære forår. Det er sådan en dobbelttitel. Og det er jo ikke første gang, at du beskæftiger dig med familierelationer, og det er lidt, hvad kan man sige, problematiske i den slags. For det har du gjort blandt andet i Arv og Miljø og i Er mor død, som kom for 2 år siden, tror jeg. Men i dag, der snakker vi om en bog, hvor vi har en hovedperson, der pludselig er et barn, faktisk. Hvordan har det været at skrive fra sådan et barns vinkel? Nej, det synes jeg har været spændende. Jeg har nok tænkt på den måten, at alle revolutioner, de personlige som de sociale, de starter længe før de egentlige voldsomheder. I det dunkle og mørke, eller for at sige det med en af Hemingways karakterer. Han blev spurgt, hvordan gik du konkurs? Og så svarte han, jo, hvordan jeg gik konkurs? På 2 måter. Først gradvis, og så pludselig. Og det tænker jeg på, at hvordan vi erverver indsigt, det er en ganske langsom proces, hvordan vi forstår noget, og hvordan det vi har forstået omsættes i handling. Det er en endda længere proces. Henrik Ibsen blev engang spurgt, hvad handler Rosmer Holm om, skuespiller Rosmer Holm, og så svarer han, jo, det handler om at greje og bringe sin livsførsel i samsvar med sin erkendelse. Og det er et vanskeligt arbejde. Det er så mye vi forstår, men det at omsætte det vi har forstået i handling, i forandring i verden, det er kæmpevanskeligt. Og da tænkte jeg, at 15 år, altså vi begynder jo henne, vi møter jo henne som barn først, hvor alt ligesom er rutiner, hun føler en trygghed, at alt er som det skal, at julen fejres, at påsken fejres, alt det som et barn kan føle trygghed med. Og så den langsomme udvikling, når hun pludselig får et nyt blik på familien, som gør, at hun får en indsigt, som på en måde er revolutionerende, som starter den form for personlig revolution. Og den processen har jeg været interesseret. Ja, fordi vi har før har vi jo i virkeligheden mødt dine karakterer, hvor de har været igennem det her, ikke? Ja. Så nu er du ligesom gået zoomet tilbage. Det er meget interessant. Vi følger hende jo fra barndommen cirka 11 år, og jeg tænker faktisk, at vi skulle prøve at høre et lille stykke fra den tid, før der sker noget revolutionært i hendes liv, for vi kan få en fornemmelse af også sproget i bogen. Ja. Hvis du har lyst til at læse. Ja. Ved 3-tiden gik hun hjem fra karen med de pent indpakkede gaver og lagde dem under træet, hvor der allerede lå mange andre gaver, og alle klædte om, og alt hvad de tog på var nytt eller nyvasket og nystrøket. Og faren var kjørt til stationen for at hente farmoren og farfaren, og snart kom de tristne ind ad døren med poser med gaver, som hun måtte lægge under træet, mens de tog overtøjet af og luktede tørt og tørrere for hvert år. Hvert år det samme, det var det, at det ikke forandrede sig, som var rart. Selvom hennes bunad der havde været for stor, julen før pludselig passede, og året efter var for trang over brystet, og hun fik en ny rød julekjole i ull. Kirkeklokken ringede julen ind lidt før klokken 4, og selvom de hørte klokkene fra deres egen kirke best, kunne de også høre klangen fra klokkene i nærheden fra kirken i Lillo, Sagen og Øksnes. Hele verden kimede, da hun og Elisabeth gik derop med Lasse imellem sig, fulde af høytidlig alvor. Faren kjørte farmoren og farfaren, som var dårlige til bens, mens moren blev der hjemme for at tage sig af maten. Store snøflager dalede langsomt ned og lagde sig på deres hoved og skuldre, mens bunaden eller julekjolen vuggede om anklene, som om de var med i en vidunderlig gammel film. Hun kunne altid fremkalde den. Ja. Og det er jo lige præcis som om, at det kunne være hvert år, eller det er ikke et specifikt år, hun beskriver. Hvorfor er det, hun elsker de her gentagelser så meget? Nej, men det tror jeg, veldig mange barn gør, at de er glade i gentagelsene, og det som er sikkert og trygt i gentagelsene, i rutinene, at det føles en trygghet ja. Og forutsigelighet, men det at man vil, at det skal være, ingen må bli syk, ingen må dø, alt dette her. Det tror jeg er veldig vanligt for barn og til dels unge mennesker. Det er derfor også
puberteten er en ganske voldsom tid, fordi det, man forandrer sig både, ikke bare fysisk, men også veldig mentalt i sit blik på særlig familien, tror jeg. Og man ved jo også, at om lidt skal jeg ud af den, eller det kommer til barnet, ikke? Ja. At man er ikke en del af den her lille mekanisme for evigt. Det er utroligt fint beskrevet, synes jeg, hvordan den der gentagelse er tryg og rar som en gammel film. Ja. Men du bruger også i det hele taget i romanen mange gentagelser. Er det meget bevidst? Ja, altså det er jo akkurat som, altså det som jo sker er at Paula finner jo et brev hvor hun oppdager tilfeldigvis at moren lyver. Hun lyver om livet i familien. Og det sætter jo gang et eksistensielt ras i henne. Og det er ikke løgnen i sig selv, men hvorfor lyver mor? Er ikke da mor lykkelig? Og løgnen handler om Paula. Er ikke mor fornøyd med mig? Mm. Er det noget fejl med mig? Altså, dette skaper så mange spørgsmål, og det gør at hun udvikler et nyt blik på familien. Og det hun da ser, gør at hun, det liker hun ikke da. Nej, på en måte, fordi det er, jeg plejer at kalde det småtingsskuffen. Det er en sådan skuff, du har på køkkenet, hvor du putter alle de uviktige småting. Og med hendes sit nye blik, så ser hun ligesom, at familien, de er jo bare optaget af alle disse små tingene. Men hun selv føler, at hun har masse voldsomme følelser. Har mor og far egentlig haft det også? Men de har kastet så mye vand og aske på disse følelserne. Og det vil ikke hun. Jeg vil leve ut. Jeg vil ikke tilhøre til småtingsskuffet far som bare snakker om det, sin Audi Super 87 han gjerne vil ha. Moren som bare opptatt av de små, veldig nære tingene. Og i et språk som liksom er flatt da. Så hun, det begynner jo der en sånn, ja, denne gradvise forståelsen av at jeg vil ikke leve sånn som de. Og hvis jeg er for tæt på dem, så kan jeg bli smittet av deres måte å være i verden på. Så det begynner en sånn tilbaketrekning. Ja, der kommer sånn en, først en, det er liksom et maskefall, at hun ser de her brev og forstår, at mormor, når mormor får brev, så står der, at Paula, hun er god til at læse i Bibelen, og hun går i søndagsskole og sådan nogle ting. Og det passer ikke. Nej. Og så ser hun sin egen familie med det her blik. Og de er også, de er næsten beskrevet, det er næsten en vits, at de snakker om Audien og arbejdet hele tiden. Det var, der gentager du mange gange den samme slags samtale, de har ind over middagsbordet. Det bliver næsten humoristisk. Men jeg tror faktisk, at det er veldig vanligt, og selvom på den tiden, altså dette er ligesom 60-tal, så var det jo veldig, både i Norge, men også i Danmark, vil jeg tro, hele Skandinavia, en veldig sånn konsensus om hva som var livet. Altså, menn gikk med hatt, liksom. Man måtte ha slips på for å komme inn på restauranter. Altså, og man gikk i kirken, man besøkte kirken og så videre. Dette var jo før 1968, ikke sant? Så, og jeg tror nok at på en måte så er vi like konforme i dag. Altså det eksistensielle spørsmål, det som man egentlig, altså som i kirkegårdsforstand da, det som virkelig går på eksistensen, og det gjelder jo for eksempel, denne familien er liksom kristen, men kristendommen er jo det mest alvorlige, revolusjonerende i hele verden, hvis du tenker på da Jesus døde for våre synders skyld, hvert år spør han, altså det er kjempealvorlig, ikke sant? Men det er det flate, og der tror jeg at mennesker i dag, konsumenter, scrollere, det er noget flat over det, men det er ikke Audi 87, det er andre bilmodeller, det er intimbarbering, det er hvordan du skal lage femretters middag for sånne gjester, det er like konformt og like overflateaktig i dag, og like fjernt fra de virkelige spørsmål. Og det er jo liksom noe med at man lever et eneste liv på denne jorden har et splitsekund juridisk eksistens, og så kaster vi det bort på sånn tull. Vi tenker på Bertolt Brecht da, han har et dikt som, for det første han har to dikt, et dikt som heter Juleskift som går sånn: jeg sitter i veikanten og venter på at sjåføren skal skifte ut et hjul. Jeg liker meg ikke der jeg var, jeg liker meg ikke der jeg skal. Hvorfor ser jeg på juleskiftet med utålmodighet?
Og det er det. Vi lever her et sekund, vi har en jødisk forestilling, og så kan det ikke gå fort nok. Åh, bussen kommer ikke. Ja, det er sånn. Vi klarer ikke være, og det, men Bertolt vil si noe annet også, som er noe av det samme. Han sier at, eller litt variasjon over det samme, haiene unnslapp jeg, tigrene jaktet jeg, oppspist ble jeg av veggrusen. Og det er dette veldig vanlig. Vi tror at det er liksom en krig en stund. Vi skal vise oss noen kriser på plass, skal vi vise hvem vi er. Nei, det er i vårt ganske alminnelige liv. Hver dag når vi går på akkord med hva vi egentlig mener, våre prinsipper, vi ikke bringer vår livsførsel i samsvar med vår erkjennelse, at vi blir oppspist, ikke sant? Og det er liksom den... Et ungt menneske før hun har begynt å bli oppspist av veggrusen. Ja. Hvor hun endelig har liksom muligheten til å... Det er jeg interessert i da. Ja. Hun opdager jo, Paula, at livet er større. Og det gør hun faktisk allerede ret tidligt, hvor hun sidder. Jeg tror, de lytter til påskegudstjeneste sammen med farmor og farfar. Og så opdager hun, at farmors åndedræt, mens hun sover... puster til flammen, og så tænker lille Paula, den flytter sig også med mig. Og der erkender hun noget om eksistensen, som er større end det, der plejer at være. Men det er jo, det har jeg oplevet selv. Og det var da jeg forstod, at nå har jeg fået Søren Kirkegård ind. Jeg satte en liten kirke i Montenegro, bitteliten kirke, tændte jeg lys for alle jeg er glad i, var helt alene der, så på flammen, og så jeg den blaffret, og så min sikker blaffret mot plass. Og der forstod jeg da, bare ved at jeg lever, puster, setter jeg ting i bevegelse. Mm. Det er så viktig, så alvorlig det er å være til. Bare ved at du finnes, setter du ting i bevegelse. Og det er stor mulighet, stort ansvar. Og Søren Kirke sier jo at det å være... menneske på jorden er en stor oppgave. Og vær da menneske med all din indelighet og all ditt ansvar. Og det er jo hele forskjellen fra liksom spissborgeren til via estetikeren til etikeren med hvilken holdning du er menneske. Og at det er en tillitserklæring fra oven. Vær da takknemlig og vær menneske med all din, som sier et sted at det er så mange mennesker som bor i kjelleren hos seg selv. Selv om det er ledig i de øvre etasjer, hvor utsikten er vid og perspektiv er uendeligheten. Så det jeg veldig ofte gjør med mine hovedpersoner, er å prøve å dra dem opp fra kjelleren og til de øvre etasjer. Da. Og det tror jeg, altså, Kirkegård bruker det enda bedre. Han sier det er så mange mennesker som har et stort fint hus, og så bor de i hundehuset. Ikke sant? Og det er liksom noe med at man... Og velve en himmel over sitt liv da, og tenke på, og det er eventuelt ikke å bli president i USA, og ikke å reise jorda rundt, men være akkurat der du er, med dine muligheter. Ha stort ansvar, stor mulighet liksom. Så det er, jeg prøver å la Paula få en innsikt mye tidligere enn jeg selv fikk den, for å hjelpe henne litt. Hun er litt heldig, ja. Men hvorfor deler hun den ikke med de andre? Ved hun allerede der, instinktivt, at de ikke vil forstå det? Ja, det vet hun. Det skjønner hun. Ja, ja, det vil hun ikke forstå. Nei, det skjønner hun intuitivt. Og at de vil også oppleve det som et form for angrep på sin tilværelse. Så det tror jeg hun forstår instinktivt, at hun er, det er noe å holde for seg selv. Ja. Ja, fordi der sker jo så det videre hen i bogen, og vi har, hun finder ud af det her med brevene, og hun ser pludselig familien på den måde, og alligevel så er hun nødt til at gennemgå et ritual for deres skyld, at blive konfirmeret. Og det vil jeg ikke afsløre, hvordan det forløber, men hun holder i hvert fald en tale til konfirmationen, hvor hun beder dem om at lære, at hun må lære dem at kende. Det er sådan en fremstrakt hånd. Tager det imod dem? Nej, men de forstår ikke det. Altså, de forstår ikke. Og i den grad, de forstår. Det er jo krævende at forstå ting.
Det er jo veldig mange ting, liksom sånn, når det, altså sånn, når det kommer noe farlig, altså så små barn, barnebarnene mine, ja, de lukker øynene, så håper at når jeg ikke ser det, så forsvinner. Så det er jo sånn på en måte, de vil ikke ta det inn. De vil kreve noe av dem de ikke kan levere, eller må kreve en forandring i dem. Så de lukker hele øynene. Men det er ganske interessant, fordi jeg er jo veldig inhabil til å si noe om denne romanen, men jeg synes at det forunderlige konfirmasjonsarrangementet er bokens høydepunkt. Det er det også. Og da jeg hadde skrevet det, og slutten, så kjente jeg en sånn befriende følelse av forløsning. 50 år forsinket. Det var den tale, man godt ville have holdt. Ja. Og det er også en skøn tale, det vil jeg også opfordre alle til at gå ind og læse den i hvert fald. Hun er jo modig, Paula, og hun har en power, som man godt kunne ønske sig flere var for ondt i hvert fald. Er det nødvendigt for hende at skære sig helt fri fra barndomshjemmet for at kunne få et godt liv? Er det, tror du? Vi efterlader en lidt i en inden gymnasietiden. Så. Jeg tror det vigtigste er, at hun, hvis hun på en måte får til at vokse og kan udvikle sig selv, så kan man jo tænke sig, at hun kan udvikle en varme og generositet overfor denne familien, om hun kan se, kanskje hvorfor de har blitt som de har blitt, og føle en ømhet for dem. Så jeg tror nok at det å bryte seg løs ikke nødvendigvis betyr at du blir uvedt med familien eller ikke kommer. Men det krever kanskje en aksept fra familien om at hun vil noe annet. Da. Og denne, det spørs om de aksepterer det. Så der er det en sånn tovei som jeg tror nok at Pernola kunne komme til å føle stor ømhet for denne familien, hvis hun bare selv kunne velge å leve på en annen måte. Ja, det kan også være når mormor ikke er der mere, at det vil befri mor lidt. Ja, det kan man jo håpe, men jeg har jo skrevet en bok som heter Er mor død? Men spørsmålet er jo mer, kan mor dø? Kan mormor dø? Nei, mormor lever. Mormor lever stadig, ja. Så det er jo et spørsmål om vi har jo internert våre forældre i oss da. Og mormor har en digt av præsten. Ja, som hun også, ikke sant? Så vi forholder oss enormt til en sånn slekt av døde mennesker, som vi på en måte... Ja. Men jeg må fortelle, fordi at i Er mor død, så har jeg en sånn scene som jeg har tatt fra Roy Anderssons film, en liten duve satt på en gren og filosoferte, hvor det er to leketøysselgere, som går på inne i sånn distrikts-Sverige og skal selge leksaker, leketøy, og de klarer ikke å selge noe, så sitter de på et trist motell ute i en sånn trist distriktsliten bygd i Sverige på hvert sitt rom, og så sitter den ene og spiller en plate om igjen sånn, kjære vakre Anna, om du vil høre meg med sjel og hjerte til, så kommer vi og gifter oss, og så får vi masse barn, og så lever vi godt og fint liv, og til slutt så kommer vi til himmelen, hvor vi møter mor og far igjen. Og han spiller den om igjen, og han på naboroen blir jo irritert, han får jo ikke sove, så han banker på. Og døren går opp, og så ser han at kollegaen sitter og gråter. Mens han hører på denne platen og sa, men hvorfor sitter du og greter, som dere sier på sånn, gråter? For jeg vil ikke møte mor og far igjen i himmelen! Og det tror jeg er veldig sånn bilde på hvordan vi har det, vår ambivalens i forhold til disse mektige personene. Da. Som vi kan ikke slå sig. Til allersidst kan jeg lige spørge dig, kommer vi til at møde Paula igen som voksen, eller har vi i virkeligheden allerede mødt hende i din bøger? Nej, fordi som jeg nævnte, så tror jeg, at den indsigten, som jeg prøver at give hende, og jeg lader hende få en udvikling, som er kanskje lidt usædvanlig at få, sådan, da tror jeg, at veldig mange af mine litterære skikkelser, hovedpersoner, ikke ville gjort så mange dumme ting. Fordi de roter sig jo bort i mange, mange ting. Men det er interessant, for jeg har akkurat skrevet færdig en roman, som er en voksen roman, veldig, hvor en voksen kvinne på min egen alder
skriver om noget veldig afgørende, som skedde da hun var 16 år. Og der har jeg tænkt, har dette været vejen til den skæbnesvangre op min egen oplevelse, da jeg var 16 år? Det kunne være, det kunne være. Den glæder vi os til. Tusind tak, Vigdis. Tak.